Hvorfor er jeg ikke bare hjemme og feirer morsdag og chiller'n hjemme, liksom? Deilig. Ok, første laget damesokker, andre laget dampsperre, så da prøver vi det. Og tredje laget Dressmann ullsokker. Og så kjører vi gamasjer. Null fare for snø i støvlene. Hvordan kjennes det ut? Litt mer enn vanlig. Men jeg tror ikke det går greit. Ok, da er det god ettermiddag her fra Russevatnet i Jotunheimen. Ja, datoen er 9. februar, og vi har vært ute i 2,5 timer. Vi gikk fra Russtangen under klokka 12, og vi har utstyrt oss med storsjekk, fordi nå går turen godt inn i Jotunheimen. Så planen vår da, vi er nå på Russvannet, før vi da begynner å gå oppover mot Blåkjønnhole. Så er det 300 høydemeter opp dit. Vi gyver løs på Styggehøbrean, 400 høydemeter, opp mot Styggehøbreaskaret. Da er vi midt oppi goodiebagen med VO-tinner, Styggehøbretinner. Og så er Alex og mangler disse blåbrea-høene da. Vi har pakket opp med storsjekk, så vi har med fullt overnattingsutstyr. Og i tillegg til det da, så må vi skal krysse bre. Vi har jo med oss tau, sele, bredredningsutstyr. Vi har med stegjern, isøks, hjelm. Vi har nesten pakket alt. Så det blir veldig spennende. Det kommer til å bli bikkjekaldt i natt. Men jeg håper litt på inversjon, så lenge det ikke er den trekken her. Første usikkerheten nå er hvor langt vi orker å gå før vi setter camp. Dette blir jævlig langt, sorry språket. Men det er mye uprøvd utstyr. Det er fryktelig langt. Det er mange høydemetere. Og det er veldig øde. Siste tegn til folk var bak her nå, på den hytta her. Men nå er vi på egen hånd. Jeg skulle ønske det var litt mer snø. Vi får håpe at det er hardt. Selv om det ikke ser sånn ut. Hvilken konsekvens er det at det er litt skrint med snø oppe i siden der? Det er bare at det tar mye lengre tid, og så ødelegger skia på vei ned, og større sjanse for å gå på trynet. Med storsjekk? Ja. Kjenner jeg liksom er litt sånn tung i motet. Hvorfor er jeg ikke bare hjemme og feirer morsdag og chiller'n hjemme, liksom? Hva er cut-offen da? Jeg tenker vi gidder i hvert fall ikke gå noe lenger etter klokka 8. Så får vi se hvor mye kreft vi har også.
Vi herved i Blåkjønnhole av skjellur, fordi nå kald. Temperaturen helt overkommelig, inntil det kommer litt trekk, da blir det helt forbannet kaldt. Vi skal prøve å komme oss ned til nede under breen, og jeg tror det blir optimistisk å sette i camp noe særlig høyere enn det. Fy faen. Se det her, da. Månen. Altså, det så mye måneskinn at autofokusen funker. Det ikke verst, ass. ISO 10 000. Da vi godt inne i Blåkjønnhole. Cirka en kilometer der hvor den siste stigningen begynner for alvor. Og bare få opp teltet da, før vi blir kalde. Ja, det koker. Her var det digg, Alex. Veldig. Smaker det, ass. Ja, Etter 2 mil og litt knoting med å sette opp telt og få smelta litt snø. Ja, det ser prima ut. Helt nydelig. Ja, står opp 5, og så har vi i hvert fall går inn 6:30. Ja. Fordi vi skal jo ikke pakke så mye. Matpakken pakka, fellene på. Vi sover nesten med klærne vi skal ha på oss. Ja. Det liksom bare å få i oss litt kaffe og litt mat og litt sånn, ass. Fylle opp drikkeflaskene og så komme oss av gårde. Så da det opp klokka 5 som sagt. 7 timer søvn, hvis vi får til det. Ok, da tar vi kveld. Sånn godt, eller? Ikke så verst. Hva med deg? Helt ok, altså. Tror det. Skal vi se, 15 minus. Den viste også 16 minus i sted. Deilig. Du der, ja. Fy faen, du tar det som en mann, ass. Ok, ja, jeg får bare hive meg med, da. Ja, det klokka ca. 8:30. Vi på vei om mot Nørdre Styggehø Bretind. Alex ligger foran. Det glitter til.
der borte. Morgenstemning i fjellet. Hvor blir det alle sammen da? Hva tenker vi på Store Vea? Tenker vi å dra opp på høyre siden, eller? Det ser hardt ut. Jeg håper det er skavlet og hardt. Ja, det ser sånn ut. Store V80, midtliters, ingen spor, ingen tegn til folk. Det her er helt amatørmessig. Her er dårlig forberedt. Dårlig fellelim. Da skjer dette. Jeg er på 2200 meters høyde, og tror jeg bare må ta fellene rett på kropp. Ok. Jeg er straks ved den såkalte broen. Og Sørvestre Styggebredde. Å, såpass, ja! Nå ble den fjellturen her litt annerledes. Ja, Her er det jo jævlig bratt. det har det gjort. Det er ikke mer enn det skal til. Her er det døden. Det er døden begge veier. Ok, shit ass. Fy faen, Alex. Shit, ass! Kommer du tilbake da? Ja. Det er litt mer skjerma enn det ser ut som, altså. Ok. Jeg får bare prøve. Shit ass. Det er bare tunga rett i munnen, altså. Er det? Jeg kjenner jeg er kokt, ass. Beina verker, og så er det gjennom der Sørøstre Styggebredpinnen, som er
200-250 ekstra høydemeter. Det kjenner jeg ikke er særlig gira på, men bare må. Jeg har ikke noe valg. Det er bare å, som Even sier, det er bare å stemple inn. Det er ikke noe glede i det nå. For det er sigen, og det er utrolig lang utmarsj. Så denne siste luringen, det er den i midten av bildet der. Sør-østre Styggehøybreten. Shit, altså at dere gikk ut der, Alex. Jeg fatter ikke at dere gjorde det. Det ser helt sinnssykt ut. Se på det her. Ja, jeg er ikke uenig. Leir er revet. Vi har fått pakka alt. Da er det ned mot Russvatnet neste. Steik, Alex! Nå var vi i bilen da. Endelig, ass. Knallbra. Grattis. Hvor langt ble det? 61. 2200 høydemeter. 18 timer og 22 minutter. Fordelt på 2 dager. Fordelt på 2 dager. Ja, jeg vet ikke hva jeg gleder meg mest til. Få på meg noe varmt, for her var det sinnssykt kaldt. Ja. Og så er det det å få i seg mat. Så er det mange simple gleder jeg ser frem til her. For en tur, ass!